Gutten på bildet demonstrerer for å få et sted å tisse. Om han krever et offentlig toalett, eller vil bli kvitt utedoen og få vannklosett i leiligheten, det vet vi ikke. Bildet ble tatt på 1950-tallet. Fikk han kravet gjennom? Det vet vi heller ikke. Men vi vet at til langt ut på 1980-tallet var det fremdeles elendige sanitærforhold og dårlig standard i mange av bygårdene her i området. Og levealderen i Oslo Øst er fremdeles langt lavere enn på andre siden av verden.